Nå skal du få møte en dame som beskrives som selvstendig, morsom, dedikert, omsorgsfull, sta og engasjert. Hun har gått på Peder Morseth Folkehøgskole og har jobbet 12 år i barnehage. Noe hun elsker kanskje aller mest i livet sitt er å være med i teatergruppa Integretto, hvor hun har vært med i over 20 år. I sommer var Lena med i oppsetningen av Ronja Røverdatter i Olavshallen i Trondheim. I det intervjuet her så kom vi også inn på en tidligere oppsetning som heter Hanen i hønsehuset. Jeg tror det har vært enklere for oss om folk hadde sett på den personen vi er og fokusert på det vi kan. Flesteparten av oss greier oss ganske selv. Jeg synes vi kunne fått tida til å bevise det. Så kunne vi lært det i stedet for å «Nei, vi kan gjøre det her. Nei, du trenger ikke gjøre det der. Nei, du kan ikke gjøre det der, du. Da må du være med i den spesialgruppa der. Du kan ikke være med her. Det synes jeg blir litt feil. Hvordan vet vi at vi ikke kan når vi ikke har prøvd? Gi oss sjansen til å prøve. Alle må prøve ting før de finner ut at «Nei, det her fikser jeg ikke». Hvis alle sammen samarbeider, så løsner seg det meste. Ting forandrer seg hele veien etter hvert som du blir voksen. Jeg er vel mest stolt av å komme langt som jeg har kommet. Jeg jobber i en barnehage som det jeg ikke trodde jeg kom til å gjøre, men som gjør jeg. Jeg er stolt over å komme og bo for meg selv, og komme så langt som jeg har faktisk gjort. Det er jeg stolt over. Veldig mye. Mange har jo opplevd det å bli mobbet, for det er jo det som var poenget. At vi alle sammen er forskjellige, og vi skulle da vise hvor forskjellige man kan være. Og så var det da mange som hadde opplevd det samme som det vi sa i det sketsjen, for eksempel. Hei! Kan jeg få være med? Du er dum i hodet! Hæ? Jeg er så dum i hodet! Samme hvilken sykdom, diagnose du har, så har du opplevd det å være beholdt utenfor. Jeg har vært mobba ganske mye. Så mye faktisk at jeg har begynt skulka faktisk en del skolen. Barn generelt sier fra til en voksen, ikke la det ødelegge deg. Vær snill! Ok, nå begynner jeg å bli sammentalt her. Og det er jo så fælt. For det ødelegger jo et helt liv. Som kanskje ikke har gjort noe. Som har gjort det mobba da. Fordi at de andre er mer verdt, og for at de kan mer. Der. Sånne ting forstår jeg ikke. Hva tror du er den største utfordringen for mennesker med utviklingshemming? Å klare seg selv. Å lære seg å klare seg selv. Og mange er veldig usikre på ting, og i hvert fall hvis du er avhengig av mora di. Da tror jeg du har slitt litt med litt ditt og datt. Som andre kanskje igjen til, men det er jo ingenting. Gi oss, vi som er utviklingshemmede, gi oss en sjanse til å bevise at vi kan ting, at vi kan gjøre ting. Dere kan faktisk bli veldig overrasket. Fire eller fem teatergrupper, og et kor og et band som skulle stå på scenen samtidig. Og det hadde vi veldig mange øvinger på. Og Mattis, din far barna, løsen og skittøvel, måtte vil vete blodet øynene på deg. Din jævel, din satan, din søk! Det å få spille i Olavshallen, det var gøy. Det var noe vi hadde drømt om. Virkelig. Og da endelig fikk vi lov til å se, og alle sammen var helt oppi der. Det som er viktig for meg, det er å leve.
dra på turer, gjør det jeg har lyst til. Selvfølgelig må jeg gjøre ting jeg ikke har lyst til også. Det er ikke det jeg sier, men finn ting du kan bekymre for at du blir grå. Prøv å ta det som det kommer og lev livet. Kos deg når du er på ferie. Når du ikke er på ferie, kos deg lær. Det er bra visdomsord. Ja.